Nei, det er fantastisk stort, og de to største sprinterløpene i verden er jo Hamiltonian og elitløpet, og jeg synes jo de er de heftigste løpene å være med i, og nå er jeg med i elitløpet, så det er en stor drøm som går i oppfyllelse. Det er nemlig slik at denne søndagen skal en ny guttedrøm gå i oppfyllelse. Kenneth Haugstad skal kjøre elitløpet. Nordmann fra Fåberg har gjennom de 20 siste årene etablert seg som en mye benyttet kusk i Sverige. Jeg hadde vært i USA i 2 år, og så jeg at Stefan Hultman søkte personal på Ekerø der, og ja, ringte jeg dit og fikk jobb der 1. januar 2002, og siden den gang har jeg vært her i Sverige. De siste årene har Haugstad vært stasjonert hos sin svigerfar Roger Wallmann. Sammen vant de svensk Trav Oaks med Spoil Me i 2015 som Haugstads foreløpige største triumf. Sju Princess Face, invändigt 5 Spoil Me, det blir 5 Spoil Me! Hewi Sound er elitloppshesten til Haugstad. Hesten som tidligere sto på stallen til Wallmann og Haugstad har de siste årene virkelig etablert seg i toppen. Selv om Haugstad ikke ser hesten hver eneste dag, får han bra oppfølging av trener Daniel Redén. Jeg får stort sett rapporter etter, ikke etter hvert jobb, men siste jobbet, litt tøffe jobbet i mandags, var han veldig, veldig fornøyd med hesten, så... Han sier at den er mye bedre nå enn i årsdebuten, så jeg håper han og tror han er rett. Tobarnsfaren får familien fra Norge over denne helgen for ekstra støtte inn mot en av de viktigste oppgavene i karrieren. De følger med, de ser alle løp jeg kjører hver dag, så de har følt med meg hele livet, og det er alltid kul og bra når de kommer. Det er bra stød. På spørsmål om svigerfar Wallmann er en bra barnevakt, må Haugstad dra på smilebåndet. Ja... Han gjør så godt han kan, men det er alltid spesielt nå med den yngste. Han er bare 2 måneder, så ja, han er vel mest på hemmaplan. Svorske språket, smilet på lur. Uansett, det blir en spennende søndag for nordmannen, og ambisjonene de strekker seg høyt. Nå fikk vi litt dårlig spor 7, det var ikke det vi hadde håpet på, men han var jo fantastisk under fjoråret og utviklet seg for hvert løp, og var jo utrolig fin i årsdebuten, så... Jeg sa i fjor høst at jeg vil gjerne møte Ridley eller Propulsion, for jeg tror ikke han er så mye langt etter dem, og jeg står fast ved det. Jeg tror jeg kan kalle inn til en finale, og da kan alt skje.